Yeah. New winter day at Frya, of course. Yes, we got new member Alf. Bear Pussy Man is back. Yes. And Stone Man, of course. And the shit break house. Lots of snow. You got a new plane today? Yep. Big Ugly. Big Ugly. Let's see. A nice little thing. The maiden flight, of course. There. And. Oh. Nice setup. Nice setup. It's clean. Yeah. Oh, Big Ugly. Gasoline engine, of course. And also my Big Ugly. Nice kill switch. lots of propellers. En bit, det høres som det svinner ut. Yes. The kilowatt man. Maiden flight. Ja, det tror jeg. First time with helicopter. Ja, bare heldig. Kjørt simulator, tror jeg. Det teller det, altså. Altså, du må inn på arbeid, vet du. Ja. Du skal være med tigg, og da er det utsettfølt mellom dagen. Ja. Big Ugly! Big Ugly! Oh, clean and nice bottle. Yes! Vi måtte ha på en ekstra stikk, for motoren var så tung. And what is this small regulator esk? This? This is Hobby King 18 amps. Yep. Why? This is for electric models. Yep. I can see the motor engine. Do you use this for? Receiver? Yep. Oh, Ringebu RC style. Oh, in the Ringebu, safety comes first. Yeah, safety comes first. Yes. We got some fun police who watch these videos. So they I hope not. They must see that safety is first in the Ringebu. And nice legs. Let's see the legs. Wow. Spread the legs with some heavy weight. Oh. Yes, flies like a dream. Prøv å gjøre noe stunt på den. Tåler han det da? Big Ugly works. This plane you can't crash. It's too stable. You got smoke system on it?
Nice! Ja, det blir en heller om opp. Ja, det er det også. Ok. Det er som maiden flight. Nei, ja. Baktungen, tenkje. Å, sikk! Åh! Nei, jeg kan ta imot den her. Kom her og trim med en for meg, Alf. Hæ? Hvordan vei skal du ha? Damvegen venstre. Og min. Det er det. Nei, vi skal være ned. Wow, shaky! Shaky maiden fly. Oh. Har det gått ned, ass. Det går bra etter det her. Skal jeg? Ja. Trim sideror av 8, så grei. Det blir så bra. Der har du den, der har du den. Ja. Ah! Shaky, wobbling, maiden flight. Det er nok ikke... Det skal være litt baktomme. Men dette var litt mye. Ja. Du fikk det til. Så der, ja. Det var det bra nå. Second flight. With better CG. Sun, oh, behind the clouds. Oh, yes. Oi, opp. Prakt motorsett, altså. Ja. Nei. ARF-moden. Nice! Åh, fuck! Det er originalen vi tok inn, sikkert, den. Hva strømmer den på? Hæ? Hva strømmer den? Ja, det er flagget det hele for hele tiden. Fin landing. Åh! Originalstørrelsen her. Åh, hva ser jeg? Drift på. Fungert det farlig bra. Genial landesområdet der.
Silver Arrow. Det stygger da, at det bare flyger det. Nice! Kalmato! Nei. Flere der. Langt om det. På en akkurat snik seg forbi. Sparkert der, men... Ja! Yes! Ja, men... Like godt. Ja, det... Først ikke om det blir. Oh, yeah! Åh, mye under en lykke. Oi! Jeg har ikke full kontroll! Wagstaff! I'm shaky! I didn't get it on video! No! It's ja, faen! The wing broke me there! Ja, det er det med de fjerde. Utstyret i orden. What the fuck? Rømna vi gikk opp. Vingen. Men. Fy faen! Rømna. Sikt! Ja! Men det er så litt nå, da. Nei. Det går så fort, da, du. Fy faen, du ser at det liksom... What the fuck? Jeg skal ta strømmen, jeg. Jeg sitter ikke ned på noen tak eller noe, da. Hvor er motoren din, da? Den ligger der. Det er den som sitter an det. Kom her! Cirka 10 kilo nå, da. Nei, vet du, faen. Men du, ser du... For det er mye som delt, så du feller motoren for et, og... Ok, this is how... Bear Pussy Man... pack his plane? This is the Wagstaff. Poor little. And of course, the big ugly on the top. And then see a Cessna wing. And a Cessna. And a Cessna. It's easy to pack in a Volkswagen. Yes.